Vi gjør det vi kan for at du skal få en god start på dagen. Vår frokost bugner av lokal mat, hjemmelaget mat, vegansk alternativ, alt servert med en personlig service. På Scandic I Nidelven vi opptatt av å redusere matsvinn og ha en så bærekraftig frokost som mulig. Velkommen til frokost.